Ja, hei og velkommen til modul 3. Her skal vi se på hvordan søknaden blir evaluert. Dette gjelder altså Erasmus pluss KA220 samarbeidspartnerskap. Mitt navn Kjersti Monen Mekoli, og jeg har med meg Sofie Tettler, og vi jobber sammen innenfor skole. Det fire hovedkriterier eller tildelingskriterier man bruker for å evaluere søknaden. Den første relevance of the project, eller relevans, som kan gi inntil 25 poeng. Deretter det quality of the project design and implementation, altså kvalitet på prosjektdesign og implementering, som gir inntil 30 poeng. Det quality of the partnership and the cooperation arrangements, altså kvaliteten på partnerskap og prosjektsamarbeid, som gir inntil 20 poeng. Og til slutt så det impact, eller resultatpåvirkningsspredning, som kan gi inntil 25 poeng. Og nå i denne modulen her så skal vi gi en kort gjennomgang av disse kriteriene. Men dere vil finne mer utfyllende skriftlig informasjon på denne siden, og også i Erasmus Plus programguiden vil dere finne den informasjonen dere trenger. Så før vi går over til kriteriene så vil jeg bare si litt nærmere om kravene til evaluering. For at prosjektet skal kunne få tildeling så må det score minst 60 poeng til sammen på de fire kriteriene. Og man må score minst halvparten av maks poengsum på hvert enkelt kriterium. Og i tillegg så det sånn at hvis det skulle oppstå en situasjon der to eller flere søknader får samme poengsum, så vil man prioritere søknadene først etter relevance og deretter impact. Da skal vi gå litt nærmere inn på de fire evalueringskriteriene søknaden deres kommer til å bli vurdert på. Det første relevans. Her, altså et godt prosjekt, det viser at de deltakende organisasjonene har relevant profil og erfaring, og at aktivitetene relevante innenfor den sektoren dere søker til. Evaluator vil også se at om dere representerer en organisasjon som har relevans innenfor sektoren, og at organisasjonen driver med aktiviteter som relevante for det dere ønsker å oppnå med prosjektet. Prosjektet skal også være en del av et utviklingsarbeid for de deltakende institusjonene. Det skal være nytteverdig for alle partnere å delta i et Erasmus Plus-prosjekt, og det skal være noe institusjonene har bruk for og trenger. Og dette må dere synliggjøre i søknaden. Og her kommer da behovsanalyse inn. For et godt prosjekt, det har en gjennomtenkt behovsanalyse. Behov kan defineres som ønskede endringer i institusjonene som deltar. Hvordan dere setter opp en god behovsanalyse beskrevet i håndboken for sekkebeløp, som jeg skal komme litt tilbake til senere. Evaluator ser også at om prosjektet relevant for målgruppen. Det må komme tydelig frem fra søknaden at prosjektet vil ha nytteverdi for den endelige målgruppen. Og i et skoleprosjekt så vil det stort sett være elever. Dere må også ha et godt svar på hva merverdien av arbeidet internasjonalt er. Hvorfor kan dere ikke gjennomføre prosjektet nasjonalt med naboskole? Hvorfor må dere gjøre det på et europeisk plan? Dere må også bli vurdert relevans til horisontale eller sektorspesifikke prioriteringer. Søknader som adresserer prioriteringen inclusion and diversity anses som svært relevant. Og så har vi kommet til det andre evalueringskriteriet, quality of the project design and implementation. Et godt prosjekt skal ivareta alle praktiske detaljer på en god måte, inkludert planlegging, forberedelser, implementering og deling av resultater. Dere må ha tydelige mål med alle aktivitetene og vise hvordan de bidrar til prosjektets overordnede målsetting, som igjen da har en rød tråd tilbake til behovene dere legger frem i behovsanalysen. Et godt prosjekt kan sannsynliggjøre at de skal levere gode og anvendelige resultater. Ikke bare resultater som isolert sett gode, men de skal kunne tas i bruk av både institusjoner som deltar i prosjektet, og andre. Evaluator vil under dette kriteriet også se på om prosjektet kostnadseffektivt, og hvordan dere fordeler midler, om dere fordeler dem på en fornuftig måte til hver aktivitet og til hver partner. Et godt prosjekt har gode tanker om hvordan gjøre prosjektet mest mulig inkluderende. Hvordan kan dere nå ut til grupper som kanskje ellers ikke ville hatt mulighet til å delta i et Erasmus Plus-prosjekt? Og tenk litt gjennom hvordan dette prosjektet kan gjøres mest mulig bærekraftig.
Enten ved at man tenker grønne reisemåter, eller at man tenker på bevisstgjøring, og at man jobber med miljøperspektivet inn i prosjektet. Ja, så har vi kommet til kriterie tre, som handler om kvaliteten på partnerskapet og prosjektsamarbeidet. Og her vil et godt prosjekt ha en god blanding av deltagende organisasjoner. Og da tenker vi på både profil, tidligere erfaring i programmet, samtidig som man innehar nok ekspertise til å kunne gjennomføre alle prosjektmål. Og om prosjektet involverer nykommere og organisasjoner med mindre erfaring, så vil det telle positivt med i evalueringen. Videre ser evaluator etter om prosjektet er relevant for alle partnere, og det er derfor viktig at dere i søknaden beskriver alle samarbeidspartnere godt og deres respektive relevans. Man vil også se etter fordelingen av arbeidsoppgaver, altså om arbeidsoppgavene er jevnt fordelt, og om alle deltakere har en aktiv rolle og deltakelse i prosjektet. Og til slutt så vil man se på om prosjektet har gode planer for koordinering og kommunikasjon, både mellom deltakerne i prosjektet og opp imot andre relevante eksterne aktører. Og her er det jo da anbefalt å ha jevnlig møtepunkt og ha en klar plan for hva dere gjør ved uforutsette situasjoner. For eksempel hva man skal gjøre dersom en eller flere av partene ikke leverer som avtalt. Så har vi kommet til siste kriterie. Impact, eller resultat, påvirkning, spredning. Og her er det sånn at man ser etter i hvilken grad prosjektet skisserer en konkret og logisk fremgangsmåte for å integrere prosjektresultatene i de deltagende organisasjonenes daglige arbeid. Og i hvilken grad fører prosjektet til endret praksis eller refleksjon på institusjonen. Man ser etter hvorvidt prosjektet har positive effekter og læringsutbytte, altså i hvilken grad prosjektet har potensial til å gi læringsutbytte positive effekter for både enkeltpersoner, deltakende organisasjoner, sektor eller nettverk. Man ser etter om prosjektet har planer for hvordan prosjektresultatene skal deles på en strukturert og effektiv måte for å gjøre disse resultatene kjent både blant partnerskapsdeltakerne, men også med andre organisasjoner og offentligheten på lokalt, regionalt, nasjonalt eller europeisk nivå. Man ser etter om partnerskapet har klare planer for hvordan man skal anerkjenne den økonomiske støtten fra EU. Og dersom det er relevant, at man benytter seg av åpne lisenser dersom man har materiale, dokumenter og media som vil være resultater av prosjektet. Og til slutt så ser man på i hvilken grad prosjektet vil kunne ha fortsatt effekt og resultater etter endt prosjektperiode. Så skal vi se på viktige dokumenter. Det finnes mye god informasjon der ute, og det første er programguiden. Og her, alle som skal ha tenkt å søke, bør lese kapitlet som omhandler partnerskapene. Det er også kommet en revidert håndbok om sekkebeløp. Her står det informasjon om søknadsskjema, rapportering, monitorering, og hvordan dere kan gjennomføre en behovsanalyse, og hvordan sette mål for prosjektet, samt bygge indikatorer. I tillegg til finansieringsmodellen med oversikt over sekkebeløp og hvilke aktiviteter som kan dekkes. Den ligger publisert på våre nettsider, og også en lenke til her da. Vi har også en ressursside på nettsidene som omhandler spredning av prosjektresultater. Den kan være verdt å ta en titt på. Og så har Europakommisjonen laget en presentasjon som har som mål å støtte Erasmus+-prosjekter i deres kommunikasjonsaktiviteter, og den heter How to Communicate Your Project. Så de to første der, de er sterke anbefalinger å ta en titt på, og så setter dere inn i. Og hvis dere har spørsmål til oss underveis, så er det bare til å ta kontakt. Da er jo det da høyere utdanning, kan sende en e-post til erasmus@hkdir.no. Og de øvrige sektorene, skole, vett og voksen, kan sende til erasmus+@hkdir.no. Så skal vi være behjelpelige med å svare på spørsmål. Takk for oss.